Den tredje fundamentale strålevernsprinsippet, det dosegrenser. Og den sier litt om hva yrkeseksponert har lov til å få. Og som yrkeseksponert så har du lov til å få 20 millisievert i året. 20 millisievert på linse og 500 millisievert også på hud og ekstremiteter. Når det gjelder foster så er det en grense på 1 millisievert. Det vil si at hvis en yrkeseksponert blir gravid, så har fosteret lov til å få 1 millisievert i resterende del av graviditeten, det vil si fra graviditeten er kjent. Det er viktig å huske på at foster har sin egen dosegrense så lenge det er en yrkeseksponert arbeidstaker, men hos gravid pasient har ikke foster den samme grensen. For her blir fosterdosen relatert i forhold til røntgenundersøkelsen og blir styrt av de to andre prinsippene, berettigelse og optimalisering.